også til å komme I kontakt med englene, om du vil det, og finne din unike kommunikasjon med dem. Så langt til reklamen for denne boka Englenes hemmeligheter, deres natur, språk og hvordan du åpner opp for dem. Siv Ellen Kraft, du professor I religionsvitenskap ved Universitetet I Tromsø. Du har kikket på boka, hva var det du fant? Ja, jeg har sett veldig kjapt på boka tidligere I dag. Dette på mange måter et typisk uttrykk for den nyreligiositeten som har vokst fram siden 1960-70-tallet, og som særlig fra 1990-tallet har fått fotfeste I Norge. Martha Louise brukte I dag morges på TV2 begrepet åndelig selvutvikling, og det da på mange måter en sånn kjerne I dette her, og det da englene I deres forstand som bidragsytere til dette utviklingsprosjektet. Tore Laugerud, du prest I Areopagos. Forfatterne ganske konkrete I sine råd I denne engleversjonen. Hva synes du om at det serveres rene oppskrifter på hvordan de ulike englene kan påkalles? Jeg tenker at det viktig å si først at jeg synes at jeg tror at Martha en person som har hatt erfaringer I sitt liv som hun har funnet en vei igjennom og englene har betydd noe for henne I den sammenhengen. Dette ønsker hun å dele med andre. Og det at hun gir oppskrifter på dette, det tenker jeg veldig I tråd med en trend I tiden, hvor det en rekke som tilbyr sin egen erfaring som veiledning for andre. Ja, for eksempel at man skal klikke på auraen, og man skal klikke auraen på plass en armlengde fra kroppen for å få bedre kontakt med erkeengelen Samuel. Ja, dette et språk som tilhører et annet univers enn kirkens språk, så jeg skjønner ikke uten videre hva hun mener med det, men det sikkert en forklaring på det. Forstår du dette her som professor I religionsvitenskap? Akkurat det med auraklikking tror jeg noe som Martha Louise og hennes kollega har oppfunnet, men det en vanlig forestilling at man at det finnes en aurakropp, en slags eterisk energikropp utenfor kroppen, og at det et poeng at den samlet på en eller annen slags måte. Prinsessen sier I dag til God Morgen Norge at hun lekte tampen brenner med englen Chamel, som på denne skøyraktige måten da hjalp henne med å finne nøklene til engleskolelokalene som hun hadde mistet. Slike eksempler noe du kjenner igjen fra englene du mer fortrolig med som prest Tore Laugerud? Jeg tror at det mulig å uttrykke de erfaringene som Martha snakker om I helt andre språk. Jeg tror det mulig å uttrykke det I et sekulært psykologisk språk. Jeg tror også at det mulig å uttrykke det gjennom kirkens åndelige språk. Jo, men altså, her det jo mye mer konkret, da, for de to forfatterne, de skriver at de satt med elevene ute og mediterte med lukkede øynene I 15 minutter, og da de åpnet øynene var alle dekket av fjær. Det var fjær under genserne og til og med inne I lommebøkene. Hva tror du om det, du som prest I en kristen stiftelse som arbeider for å tro at tro og praksis blir presentert troverdig? Jeg tror at det som Martha står for, har hjulpet mange mennesker og kan hjelpe mange mennesker. Det slik du prøver å svare på alle spørsmålene mine? Nei, men det også, tenker jeg, noe som mangler I dette. Og det på en måte en dybdedimensjon. Mm-hmm. Jeg synes at dette uttrykk for, altså det en sånn type idealisering av dette englebildet, som på en måte ikke gir rom for hva skal jeg si, de mørkere sidene I samfunnet og I menneskesinnet. Så jeg tror at Martha med sin veiledning I stand til å hjelpe mange mennesker et stykke på vei, men jeg tror at det står nok så nakent I møte med grusom ondskap, for eksempel. Ja, jeg trodde englerne fanns bare I himlen, sang jo Ole Ivars. Ja. Til og med sammen med Siv Jensen på YouTube som korist. Men så sier altså prinsessen at de ikke bare daler ned I skjul, de strør om seg med fjær og leker tampen brenner. Ja.
Det er en enorm vaghet, synes jeg, i måten Märtha beskriver englene på. På den ene siden så virker det som at de bare er bilder, projiseringer av ting som ligger i vårt eget sinn. Og på en annen side så er det noen elementer hos henne som snakker om at englene representerer noe utenfor mennesket, en kjærlighetskraft. En forlengelse av meg selv, som Märtha uttrykker det. Siv Ellenkraft, da den forrige boka kom ut og det ble debatt rundt dette, så om du ikke forsvarte boka og engleskolen, så gikk det i hvert fall ganske langt til å si at såpass må man i alle fall tåle. Ja, det synes jeg. For vi har religionsfrihet i landet. Vi har religionsfrihet i landet, og prinsesser har religionsfrihet. Hennes far har jo riktig nok ikke religionsfrihet. Kongen er fortsatt underlagt den såkalte bekjennelsesplikten, altså til luthersk protestantisme. Sånn sett så kan man si det en smule påfallende hvor mye oppstøst det har vært om det å tro på engler, tatt i betraktning, altså at hennes pappa ikke har religionsfrihet i det hele tatt. Det får være siste ord om englene i denne saken. Takk skal du ha i Tromsø, Siv Ellenkraft, professor i religionsvitenskap ved Universitetet i Tromsø, og til deg, Tore Laugerud, prest i Areopagos. Det var det vi rakk i Dagsnytt 18 denne torsdagen, takket være ansvarlig for det hele, Caroline Rugeldal. Du lytter til NRK Alltid Nyheter. Straks får du høre lyden av Dagsrevyen i denne kanalen. Dersom du gikk glipp av Dagsnytt 18, som vi nettopp har sendt, kan du høre programmet på nytt her i Alltid Nyheter etter Dagsnytt klokka 21. Hør nyheter fra Sveriges Radio i NRK Alltid Nyheter hver kveld etter Dagsrevyen. Nyheter fra hele verden, fra samtlige NRK-kanaler, BBC og Sveriges Radio. NRK Alltid Nyheter. Sentralbanksjefen mener regjeringen må bruke langt mindre oljepenger, frykter industridød og arbeidsledighet. Når man faser inn oljepenger, og så mye som vi både har gjort og vil gjøre fremover, så har det sin pris, nemlig at det skviser ut over tid konkurransesatt virksomhet. Frykt for hevnaksjoner etter drapet på en tenåring på et asylmottak i Rogaland, store politistyrker sendt ut. Spesielt toppmøte i Pakistan kan åpne veien for fredsforhandlinger om Afghanistan. Og prinsesse Märtha Louise klar med ny bok om englene, denne gangen om deres hemmeligheter. Ja, god kveld og velkommen til Dagsrevyen. Sentralbanksjef Øystein Olsen foreslår altså kutt i oljepengebruken som tilsvarer mer enn hele samferdselsbudsjettet. I årstalen som Olsen holder nå i kveld sier han at dette er viktig for å hindre arbeidsledighet og at oljefondet ikke skal krympe. Demonstranter hadde tatt oppstilling utenfor Norges Bank da makteliten kom for å høre på årstalen nå i kveld. Sentralbanken skal ned! En rekke statsråder og topper fra næringslivet var på plass for å høre budskapet. Jeg ser frem til den. Det pleier alltid å være veldig god redegjørelse det, for situasjonen i norsk og internasjonal økonomi. Jeg er litt spent på om man begynner å mase om boligbobler og sånn. Får vi se. Vi er sikre på hvor rike vi er. Vi skrur klokka noen timer tilbake og går inn på sentralbanksjefens kontor. Her har han i lang tid forberedt årets viktigste tale. Det jobbes veldig grunnet med den talen. Og du blir lyttet godt til? Ja, det håper jeg da. Det regner jeg med også. Nedgang på Asia-børsene i natt. Det er uroen i markedene som gjør at oljefondet gjør det dårligere nå og fremover enn tidligere antatt. Derfor kan ikke politikerne beregne så mye som 4% avkastning av fondets verdi til bruk i de årlige statsbudsjettene. Det er rett og slett begrunnelsen. Man skal ikke spise av fondet. Hvis faktisk avkastningen blir 3%, og vi tar ut 4, ja, da spiser vi av fondet. Og det er store penger politikerne går glipp av.
Oljefondet er per nå på 3400 milliarder kroner. 1% av dette er 34,3 milliarder kroner, mer enn hele samferdselsbudsjettet for 2012. Gjør vi ikke dette, kan en rekke industrigrener i Norge raderes ut, ifølge Olsen. Det er på ene siden en spissformulering, men på den andre siden en realitet at når man faser inn oljepenger, og så mye som vi både har gjort og vil gjøre fremover, så har det sin pris, nemlig at det skviser ut over tid konkurranseutsatt virksomhet. Vanskelige tider avløses av gode. Altid, uansett. Og takk for oppmerksomheten. Men optimistisk til slutt ved avslutningen av talen nå for et kvarter siden. Jeg stemmer med oss. Akkurat nå bruker jo Norge 3%, men det å binde seg til å ikke gå høyere enn det, sånn som Olsen foreslår, hvor alvorlig kan det bli fremover? Ja, han gjør i og for seg det samme som sentralbanksjefen i hele Europa gjør for tiden. Han strammer inn og han strammer inn. Han ber om lavere lønnstillegg og mindre oljepengebruk. Men jeg tror nok, slik som han selv sier her i denne reportasjen, dette er et varsel om at oljefondet kommer ikke til å greie en avkastning på 4%, som er forutsetningen for handlingsregelen, garantert dårligere i år, og han varsler også om at det kommer til å bli dårligere i tiden som kommer. Betyr det velferdskutt i Norge fremover? Det er et område han ikke snakker om, og det er at vi får 50 000 nye landsmenn inn hvert eneste år. Hvis det fortsetter slik, så betyr jo dette et press på den norske velferdsstaten, den norske infrastrukturen, og hvis vi ikke følger opp det med investeringer i offentlig sektor, så vil jo det i syvende og sist også føre til en nedgang i den sektoren. Men hans argument er altså at pengebruk i offentlig sektor fører til industridød, som han sier. Gjør det? Ja, det er vanskelig å se for seg hvis man skal symbolisere offentlig sektor som med lærere og sykepleiere. Det er jo ikke lærere og sykepleiere som strømmer over til oljesektoren. Det er jo oljesektorens enorme tempo, som har altså økt fra å bruke 180 milliarder på sokkelen i året til, nei, fra 120 til 180 i løpet av 4 år. Og deres høye lønninger trekker jo kompetent arbeidskraft fra annen type industri. Men redningen for denne industrien kan nettopp være den samme arbeidsinnvandringen i alle stunden. Det kommer ny kompetent arbeidskraft fra Europa. Takk til deg, Steinar Medias, for at du kom hit. Og hva politikerne mener om dette får vi snart vite, for de har nå lyttet da, til sentralbanksjefens årsdag som nettopp er ferdig, og skal om en stund på årsmiddagen på Grand Hotel på Karl Johan i Oslo. Når de kommer dit, så er vi på plass med både statsminister Stoltenberg og Høyre-leder Erna Solberg. Følg med cirka klokka 19.30. Boligprisene kommer til å fortsette å stige, mener Statistisk sentralbyrå. I dag la de frem utsiktene for den økonomiske utviklingen i Norge de neste 4 årene. Her bygges miljøbyen Granåsen i Trondheim. 300 energieffektive boliger som koster fra 2 til 10 millioner. Å finne kjøpere har ikke vært vanskelig. Det har vært veldig bra salg her. Samtlige eneboliger og rekker som har vært lagt ut er utsolgt, og leilighetene ser vi også en stor interesse for. Og det er flere som tror på fortsatt prisvekst på boliger. I dag la Statistisk sentralbyrå fram sine spådommer for norsk økonomi for de neste 4 årene. Tallekspertene mener vi vil få en prisvekst på rundt 6% i året fram til 2015. Likevel valgte de advar mot hva som vil skje om renta for eksempel skulle øke med 2%. Poenget med den gjennomgangen er at vi har lurt på hva skulle til for at vi ikke skulle få den boligprisveksten som vi tror på, nemlig rundt 6% årlig fremover. Og svaret på det spørsmålet var altså 2%. En 2% høyere rente fra og med i dag, den, i forhold til den banen vi tror på, vil medføre at boligprisveksten nominelt sett vil holde seg omtrent uforandret gjennom de neste 3 årene. Men spådommen er prisvekst på 6%. Tilbake på byggeplassen i Trondheim er holdningen at anslaget fra Statistisk sentralbyrå er vel forsiktig. Det tror vi er et beskjedent anslag. Det er mange ting som drar prisene oppover, og derfor så kan det være at vi ser tall over den prosenten. Selv om det i dag var glissent foran flatskjermene i en av Trondheims største elektrobutikker, er en annen spådom at nordmenn skal få bruke mer i årene fremover. I dag var det kun synlig i avdelingen for avanserte kaffetraktorer. Jeg har bestandig hatt fast jobb, så jeg har ikke så mye bekymringer og sånn sett. Så det ser egentlig ganske greit ut. Det er kaffemaskin til et par tusen, det blir ikke å merke. Nei, det går greit. Det er det samme som en tur ut på byen.
Det har i ettermiddag vært bråk ved Dale asylmottak i Rogaland. Politiet frykter at det ble planlagt hevnaksjoner etter drapet på en iransk tenåring på stedet der i går. Politiet tok i bruk både køller og skjold og for å hindre da at folk reiste inn på Dale asylmottak for å drive hevnaksjoner. Politiet har siktet en russisk statsborger for medvirkning til drapet som skjedde etter en fotballkamp på asylmottaket i går kveld. Det var etter en fotballkamp på denne banen i går kveld at en mann i